Jeg er og tar en titt i Fagerholtbekken. Vi er ganske langt opp, ca. 2,5 km fra utløpet i Ystedekilen. Et sted som heter Budalen. Og her ser vi yngel fra i år. Står litt på nedsida, et liten brekkant. Sånn typisk sted for yngel, med litt grus og ca. en 10-15 cm vann over det brekket. Finner du ofte yngel der. Den her har havnet litt i bakevja, men ser ut som han koser seg. Så er i hvert fall noen som har greid seg over vinteren. Så får vi se om vi finner noen flere oppover. Han er helt... Jeg ser den ikke på kamera. Det hjelper kanskje å få større... Der, ja. Der har jeg den. Perfekt. Større skjerm. Ser du den? Jeg er sikker på at du ikke tok feil, da. Det er vift litt med pinner her, så ser man svømmer. Det er vift litt med pinnen. Ser du den? Skal du ha en pille, eller? Nei. Pilen? Ja. Jeg tror det er... Men så så vi jo en litt lenger oppe. Der er det en. Rett ned der. Her var det litt tett allikevel da. Jeg var litt bekymret. Jeg gikk nedover det. Jeg så jo ingen. Der har jeg den. Det er litt lettere enn sola jeg stod på. Så. Der har jeg den rett i... Ja. Nå ser du de tre andre ganske lett. Nå ligger det ennå da. Det er ikke lenge som har kommet opp. Jeg ser det her. Det er ikke lett å få i kamera av dem der, altså. Ja. Så svømmer de igjen her, da. Det går liksom så ille rolig, da. Da ser du det med sideløpet og sånn også. Da har vi som sagt flyttet vårt til Vevlen-løpet i Idebekkene. Jeg har gått inn ved Solberg gård. Litt lenger nede i der så går det et liten sidebekk inn i hovedløpet. Kanskje med en bredde fra 0,5 meter til... Ja... Kanskje mot en meter, rett over en meter på det bredeste. Og her så vi utrolig mye yngel på den strekningen det løpet varte. Mye smågrus, sannsynligvis et sted som kanskje litt mindre fiskgyter. Men sånn vet man jo aldri, men grusdimensjonen i alle fall tilsier at det er en del mindre fisk som gyter opp igjen. Men det var en utrolig yngeltetthet. Så vi ser på den gropa her, så det piler jo overalt, og sånn var det oppover i hele løpet. Så det var moro.
Ja. Jeg har filmet masse moro. Åh, det er så mye fisk her! Ta en pinne og så le litt i vann her nå, Andreas. Ta en tynn pinne. Det er bare å se den piler. Nei, først nå. Åh, ikke redd igjen. Du, Yngel. Hvor ble den frosk igjen? På vei nedover. Der. Se så mye. Se den der kroppen bort der. Der, ja. Ja. Jeg bare legger den oppå her, ja. Litt lenger ned i hovedløpet, Vevlenløpet, ser vi litt av problemene litt her oppe. To store beverdemninger som vi absolutt burde gjort noe med.